Hei Karoline, velkommen til Dverberg. Tusen takk. Hva tror du om dette? Jeg vet så lite. Hva tid fikk du vite at du skulle hit? For to dager siden. Tre musikkvideoer, to dager. Ja, kjære alle sammen, jeg vil begynne med å si det på denne måten. Nå er det alvor. Vi var jo på øving når den pressekonferansen var, sammen med alle andre i det teatret, og så ikke egentlig så nøye på det før vi skulle ha et møte etterpå for å snakke om det. Og det var kanskje da jeg begynte å skjønne at sånn, jeg hadde så veldig tenkt at det her bare får vi til, og så begynner det å dukke opp flere ting som gjør at man skjønner rekkevidden at det er ikke bare å mose på, liksom. Det er noen ting her. Og så er jeg veldig glad for at vi bestemte oss for å møtes en dagen etter sammen med litt flere folk. Det var den onsdagen. Særlig det der at man begynte å snakke om at skulle noen være smittet, så havner alle barn og ungdom som er med i karantene på julaften. Da tror jeg både vi og de fleste som var der skjønte at sånn, det her blir vanskelig å få til. Det var selvfølgelig ekstremt skuffende. Jeg ble lei meg for min egen del. Jeg hadde kjempelyst til å gjøre det her. Og så er det jo sånn at det er ting i livet som er viktigere enn teater. Det er det jo. Men teater er også ganske viktig. Og jeg tror at for veldig mange av de som er skuespillere, da, og som skulle hatt premiere midnattspremieren den 17. og festpremiere den 18. Så jeg tror det har vært mange kjempeskuffa unger, og det skjønte jeg på en måte da, at sånn, ok, de skal få den beskjeden i kveld. Mamma gjorde det. Hun kom inn på rommet mitt, og så sa hun at hun hadde lyst til å gråte fordi hun var så lei seg. Og så sa jeg hvorfor det, og så sa hun fordi at teatret ble avlyst. Jeg var veldig lei meg, fordi det er det første året mitt på teater i år. Så jeg skal beholde rollen min til neste år. Så da blir jeg med da. Onsdagskvelden da vi hadde bestemt oss for å avlyse, og vi hadde etter to timers møte med masse gode diskusjoner frem og tilbake og argumenter, så tenkte jeg skulle få det hjem og få gjort noe ut av det som bør gjøres til jul. Det er ikke med at jeg kom hjem. Satt meg på sofaen og bekket over. Jeg var helt tom. Det var helt tomt. Det var ingenting å hente. Jeg var glad brukt opp all energien på. På den avgjørelsen som vi faktisk tok, med tanke på alle de som er med rundt. Og, ja. Det var bare helt tomt. Det var ikke mer. Ja, nei, altså når du skal gi en sånn beskjed, så må du på en måte være veldig åpen for alle mulige reaksjoner. Jeg kjenner jo min datter og tenkte at det blir stillhet, men det ble ikke det. Hun ble liksom, snudde litt ryggen til, og så gikk det noen sekunder, og så sier hun, hadde jeg vært alene nå, så hadde jeg sagt noe. Ja, men så, uansett hva det er, så skal du få lov å si det nå. Det er helt greit. Ja, fuck korona, og fuck Kina! Ok, fuck Kina. Ja, fuck Kina for dette viruset, og de er så mange i lag. Ja, ok, så tok vi litt en sånn prat på at vi kan ikke vette at dette er Kinas skyld, og sånn, og vi kanskje dropper den, for det, ja, det blir litt generalisering. Det er mange fra Kina som ikke har noe med dette å gjøre. Ok, hun skjønte det, men fuck korona da. Ja, så er det greit, og du får lov å si det når du trenger, og uansett hvem du er glad med, og når du kjenner at nå må jeg si det. Så nå er det blitt en greie hjemme hos oss. Nå er det fuck korona. Vi visste at vi ikke ville filme hele stykket, på en måte. Det var vi helt sikre på fra start. I fjor var det film, i år skulle vi
lage live teater, og så kunne vi ikke det. Så det jo et stykke med masse musikk, med ny musikk, og vi kjente at skulle man gjøre noe annet, skulle det på en måte være et eller annet rundt den musikken. Og da bestemte vi oss for å lage 3 musikkvideoer, før vi egentlig hadde noen som helst avtaler om noen kunne komme og være med og hjelpe oss, eller få det der til å skje. Men det er jeg veldig glad for at vi bestemte oss for. Jeg er helt sikker på at det blir veldig gøy å få vist frem de videoene. Den lyse armé, det en litt sånn russebuss-inspirert sang for barn, som litt sånn der sukkerrus-aktig. Det handler om å være hyper, om å flire, og er liksom den lyse armé som vi møter i Aurora sin liksom kampsang. Den handler egentlig om at det ikke er lov å være trist, og om en slags metode for det å alltid være glad og alltid ha det artig. Så kan vi kjøre blinde fra Snutara kun med 2 mare. Lyset dør, det den sangen som hører til Homare, en av karakterene i Aurora, og hennes fugler. De liksom på andre siden av den lyse armé. Dette egentlig skurkene i historien, hvis man kan si det så enkelt, og så kanskje det ikke så enkelt allikevel, men det en ganske sånn mørk og litt skummel både video og sang, inspirert av artister som blant annet Billie Eilish. Svart senker natta seg over deg og over meg. Vi blir rødt, vi blir ingen, oppløses i skumringen. Male natta svart, mane fram et mareritt. Du har ingenting av meg, støy det mørke, mørke mitt. Glem alt det du har forlatt. Evig eies kun du tappte. Lukket øynene. Kan du ta i enda mer? Look at the young, at det faktisk litt ground på den. Look at the young! Dronning av Belgia! Sånn ikke musex. Alt forsvinner i mørket. Inn i mørket. Og så kom litt lenger frem med den gruppa her egentlig. Bare ta et steg frem. Ja, Sanne. Det hjelper dette når mamma sørte meg. Og hun bruker å snakke med tenner i bedre. Ja. Det høres mye verre. Ikke sant? Godt. Godt poeng. Så lenge. Inn i mørket! Blinda frosne tåra. Kjør på. Dronning av mørket. Du krones i ensomhet, all forvitre, all forsvinn i mørket, inn i mørket, inn i
Jeg kan jo fortelle om en liten øvelse vi hadde da, for å lære oss å grave det, for ingen av oss kunne det, rettere sagt. Nei. Så det var, sette seg ned på alle fire, se ned i bakken, som en forbannet ku. Ja, se opp igjen. Ja, se opp igjen, sakte men sikkert, men... Og så funket også det at vi brukte liksom hendene til å vise hvordan det skulle være. Så hvis vi hadde unnfra opp, det blir growl. Og så blir det scream. Ja, yeah, pretty much. Det er sånn det ble. Og så har noen mestret det bedre enn andre. Den siste musikkvideoen er rett og slett titellåta på stykket. Den heter Aurora, og der får vi møte egentlig alle karakterene. Som, det er egentlig selve finalenummeret på stykket, det kan jeg røpe, og applausen egentlig. Så der ser vi alle fra den virkelige verden, familien til Aurora, og folk fra Borealis, den dødsrike som Aurora kommer til, som søng sammen en sang om ja, lys og mørke, om hvordan ingen av dem kan eksistere uten den andre, og ja, det er litt sånn en yin-yang-historie, og på mange måter oppsummerer det jo også moralen i stykket, at det er jo kanskje i de der møtene mellom ting at det mest spennende som skjer, og at det ikke er noen som bare er snill eller bare er slem, og at det ikke er noe som bare er gøy eller bare er trist. Svart senker natta seg, vi famler i blinde, men vi skal samme vei, den skal vi finne. Vi kan også ta dere en bit inn her, og så bare en bit inn her. Sånn. Da. Da ruller jeg kamera. Fra teknikerlosen der vi så det er sluttsangen som er det brennende varde kombinert med Lucia-sangen som de kaller det for, som er oppsummeringen av stykket om Aurora, og vi fikk sett akkurat nå på Tropp. Hvordan var det? Det var veldig sterkt av flere grunner. Jeg ble rørt meg en gang. For det første så har jeg ikke sett så mye prøver denne i år. Vi har jo prøvd å holde oss unna vi som kan. Men det er noe med når alle står i lag og søng. Sånn der. Det gir inntrykk, og særlig nå, når ting er sånn som det er. Ja. Så blir det veldig rørende. Barna her på Dvergberg som bare utrolig energiske og morsomme og fine folk. De er jo litt all over the place, fordi det er så mye som skjer, og de har kule kostymer, og jeg skjønner jo det, at det som frister mest er bare å løpe rundt og ha det gøy og spise sukker og sånt, men når de er på, så er de veldig på, altså. Jeg er kjempeimponert. Jeg har ikke jobbet så mye med
teater, eller, og i hvert fall ikke barneteater. Så jeg var liksom, visste ikke helt hva jeg skulle forvente meg. Jeg tenkte sånn, ok, her kan alt skje. Jeg må bare prøve å henge med i svingen og ikke bli dyttet over enden eller noe sånt når jeg kommer. Men det har gått så fint, og alle har oppført seg veldig bra, og er veldig sånn, de er veldig, jeg synes de virker veldig voksne for alderen nå. De er virkelig sånn, jeg synes de catcher ting. Noen ganger så må det bli påvint selvfølgelig, men det er bare sånn, åja, det var det, og så er de bare rett inn i det. Og det er mange som bare virker som at de har liksom en side av seg som er veldig ment for film også da. At det er veldig mye spill i øynene og smått og fint, så jeg forventer egentlig å se ganske mange av disse her på lerretet eller på scenen senere. Jeg har tenkt veldig mye på at det jeg synes er så fint med denne produksjonen er bare å se hvor mye glede det gir å ha en sånn her produksjon hvor alle er med, for det er jo sånn her skaper glede også i de som jobber bak i kulissene, og det er jo de som er på kjøkkenet, som lager mat og sørger for at folk holder seg liksom gående gjennom. Ja, hva var det i går da? 12 timers dag, og så rett på en, i hvert fall 10 timers dag til, og så, altså, det, man er helt avhengig av det, og det er ofte de folk man ikke ser og legger merke til, spesielt som publikum da, hva som faktisk må til. Vi har jo hatt snekkere som har stått på hele natta i forkant, folk har poppet popcorn hele natta i forkant, det er liksom bare så mange ting som må gjøres for at noe sånt her skal gå da. Og det å se liksom hvordan hele samfunnet her oppe virkelig bare strømmer til, bokstavlig talt, for å bare kjøre barn, få de fram, få de i kostyme, sy om kostymer, vaske kostymer, alt som gjøres er liksom så viktig for å få det til. Og så ser man bare barna som har det kjempegøy på scenen og koser seg. Det er bare, det også gir meg energi, jeg synes bare det er deilig og fint å se. Det er første gang jeg jobber med Nicoline og Victoria. Hvordan har det vært? Det har vært veldig gøy. Det er veldig rart for meg å bare hoppe inn i en teaterkultur, sikkert like rart som det har vært for dem å bare plutselig tenke film. Det har vært helt fint og ærlig at, ok, men da prøver vi noe annet, da gjør vi dette, og så kanskje det funker bedre. Og mye av den dialogen har jo skjedd gjennom en monitor, at jeg er på en kabel, og så er jeg et eller annet sted oppe på den scenen, og så står de og ser på monitor samtidig som de gir regi til alle disse barna da. Så tror jeg det er en stor fordel at de er to. Vi er samme hode, men to kropper som bare opererer liksom hver sin del. Noen er på kostyme, og noen er nede på scenen, og så kan de bytte litt, og så kan de hjelpe hverandre, og så er det liksom... Det føles litt som at jeg har forholdt meg til én person. Det er ganske insane å skytte tre musikkvideoer på to dager. Jeg har aldri vært med på det før, og som regel så har det vært liksom, hvis du har én musikkvideo på én dag, så er det litt gæren. Og så blir det kanskje ikke så kult eller noe sånt, men her føler jeg at vi har fått tre veldig kule videoer ut av veldig kort tid, og veldig mange folk og barn som er overalt, som skal være på rett sted til rett tid, og jeg skjønner ikke helt hvordan det har gått opp i det hele tatt. Og det er det største adrenalinkicket i teaterklubbens historie, det må jeg bare si rett ut. Det treffer så hardt hvert år, uansett forestilling, fordi at alle er så glad og så stolt over hva vi har fått til frem til nå. Og man er så klar for å vise det frem, det er jo tante og mamma fremmede på gata, uansett liksom. Man blir så glad, og så er det bare at de roper sånn, for nå gjør vi alt liksom. Og det at jeg har skrevet det inn i forestillingen da, i Aurora. Jeg ble så glad når jeg så det, for at det gir deg bare det adrenalinkicket. Det jeg vil på en måte kanskje si at Oggy er et ritual nesten, som vi gjør før hver forestilling, for å gi oss som sagt det adrenalinkicket da. Og det er da at alle skuespillere samler seg i en ring, og så setter vi oss ned på kne. Og så er enten Nicolide eller Victoria eller Mette i metten da. Og så roper vi Oggy, Oggy, eller de roper Oggy, Oggy, Oggy. Og så roper vi je, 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 mens vi slår i bakken da. Og det gjør vi et par ganger. Og så på slutten så roper bare alle sånn je. Og så er alle glad, og så er det rett på scenen liksom. Det er en helt fantastisk følelse at alle er med på det. Det er så høy lyd, og vi gjør det enda høyere bare så at publikum oppe skal høre at vi er klar. Det er bare helt fantastisk. Tror du de hører det opp?
Jeg tror faktisk det. Med tanke på hvor mye de hysjer på oss ellers i forestillingen, så må de nok det. Det er når vi starter med teatret i oktober, så kjenner jeg bare at det kribler i magen bare man kjører til Dverberg. Så kommer man inn på samfunnshuset, ser alle folkene som er med, og så blir man bare glad. Du starter med oppvarming og har forskjellige øvelser med Nicoline og Victoria, Mette, Svein, alle. Og så bare, du føler deg bare bra for at alle passer på hverandre og støtter hverandre og gir hverandre den oppmerksomheten da man trenger for å føle seg vel både på og av scenen. Og det har gjort noe med meg som person rett og slett hele livet, fordi at man stoler mer på seg selv både i hverdagen og på scenen. Her sagt Anknut Erik, jeg mener at han gleder seg veldig til rollen på scenen. Og da sier han at du gleder deg mer. Hvor ligger den sannheten? Den sannheten tror jeg faktisk han må ta til seg, for jeg tror han gleder seg mer enn jeg gjør. Det tror jeg, for at Anknut Erik er jo en veldig varm type. Så hvis jeg leser manuset selvfølgelig med mine øyne, ja, så er det mer Knut Erik i det enn det er meg. Men det skulle jeg fikse. Ja, det er jo helt feil. Han har jo gått og gnudd seg i nevnen om å få en rolle som hans. Han har jo nesten vært fra seg for å ikke få lov å være med på de her prøvene våre. Så det er nesten som vi må ha sendt opptaket fra de gangene han var borte. Så det er ikke tvil om at det er Mats. Jeg og Mia hadde en sommerskole, teaterskole, for unger. Og så satt vi opp et lite stykke som de kunne vise fram for foreldrene sine. Ja, vi gjorde dette i 3-4 dager. Det var veldig artig å se folk komme ut av skallene sine. For man kommer jo, altså jeg så på en måte meg igjen fra første gang jeg kom inn på samfunnshuset, hvor de er litt sånn genert, tør kanskje ikke å snakke så mye, tør ikke å synge. Og så fikk på en måte jeg og Mia fikk dem til å komme litt ut av skallene sine og vise hva de kan da på scenen. Så det var veldig fint. Jeg lærte at det er faktisk en veldig stor jobb for de som er regissører da, å sette opp et skuespill. Jeg trodde på en måte det skulle være litt enkelt, men det er jo liksom, altså det er jo en stor utfordring å håndtere unger og egentlig folk generelt for å få dem til å liksom vise hva de har da. Og så vet du ikke, vi visste jo ikke når vi kom inn som lærere da, vi visste liksom ikke hvordan skal vi få dem til å bli en bedre skuespiller. Vi hadde egentlig ikke lært noe om det, vi ble egentlig bare kastet inn i det. Men jeg lærte egentlig litt mer det å kanskje, jeg vet ikke, altså, jeg ble jo kalt for at jeg var Nicoline, og så var hun Mia og Victoria. For jeg var den som tok meg litt av skjeftinga, kan man si. Jeg fikk dem liksom til å være stille, og liksom måtte ta litt den dumme jobben. For meg så har teater egentlig handlet egentlig mest om familie, for å være helt ærlig. Det er jo liksom jul for meg og min familie. Jeg har jo så å si hele familien min her. Så ja, det blir på en måte ikke jul uten teater. Det er liksom en tradisjon, det betyr ganske mye for meg. Hvordan er det å følge det arbeidet hennes på nært hold med det der å skape den verden som kostymene utgjør? Nei, det er faktisk sånn at jeg blir imponert, fordi at det er mange elementer i det der, men ofte så, hun jobber jo på skolen som du sier, jeg har masse ting som jeg driver på med,
Og vi blir jo sliten begge to, men når jeg går og legger meg, så hører jeg bare langt i det fjerne symaskinen inn på syrommet. Og der vet jeg at der koser hun seg, og hun skaffer seg jo energi i hennes hverdag, og så er det liksom, det er perfeksjon. Det er fint det hun gjør. Og så kommer vi hjem her, det var vel kanskje på fredagen etter vi hadde laget den her skyen som du hadde tegnet. Så var jeg jo ganske sliten og vært lang dag og lang uke og sånn her, så tok jeg med meg en kaffe opp. Og så bruker jeg sette meg lamme opp på syrommet, for det er jo der jeg kan prate med henne. For jeg sto ikke på TV, den gikk bare rett dit. Det er kjempefint. Da er hun sitt S. Fryktelig snurt for at du tok meg. Går det bra? Her trenger du sengen. Nå må jeg henge deg fra meg. Ja. Det er en stor, svær familie. Man blir glad i alle. Det er vel kanskje det jeg savner mest med å være oppe, er jo det at man ser ikke skuespillere, man ikke liker tett på dem, man får ikke... Stemningen i kjelleren er veldig spesiell. Altså, du kjenner at det er nervøs, du kjenner at skuespillerne er nervøs, du er nervøs. Og den stemningen som er der nede er helt spesiell. Den opplever du ingen andre plasser. Og det gjør at du føler at alle er en stor familie. Du blir glad i alle. Nei, det er noe gleden i det. Sånn. Både før teatret, på øvingen og sånt, og som selve forestillingen. Det var liksom veldig spenninger imellom og sånt. Nå er klokka 11:45. Ja. Og du skal på skolen i morgen. Ja. Hva gjør dere her på Samfunnshuset? Nei, vi maler, bygger. Hva er dere maler? Hva er dere bygger? Vi ordner skiltet. Fortell om skiltet. Nei, det er nå et skiltet som skal henge foran Samfunnshuset. Der er det et sånt tekst der det skal stå Aurora. Står det noe mer? Det står... det står... Alt blir bra. Og så står det at det kommer i 2022. Så jula. Skal du være med i 2022? Selvfølgelig. Og blir alt bra? Forhåpentligvis. Som produsent for Juleteatret og som produsent i teaterklubben, så er jeg veldig, veldig glad for å se hvordan samfunnet rundt oss reagerte når vi avlyste. Vi har hatt folk som har kjøpt virtuelle billetter etter avlysninga for å støtte. Vi har hatt de som har kjøpt billett har sagt dere kan få billetten som en støtte, dere kan få noen av billettene som støtte. Folk har kjøpt 20 billetter, så det er veldig forståelig at noe går tilbake til de som har kjøpt. Og vi er også veldig, veldig glad for at de som har kjøpt annonser i programmet vårt som vi har hvert år, har latt det stå. Selv om det blir digitalt program i år og ingen forestilling. Og det å avlyse i år, det stekker ekstra dypt for det at om man hadde øvd og de hadde gledet seg. Men det er også dyrt å avlyse forestillingen, rett og slett. Og alt hjelper, og vi er veldig glad for alt vi har fått, og vi setter også stor pris på hvis noen har mulighet til å støtte ekstra i romhjula, slik at vi kan dundre på med Aurora for full blown alt til neste år. Musikk
Thank you.